Jeg var på Sunndalsøra på mandag, rett før det brakte løs med Listhaug. Dagen før, og møtte arbeidere som jobber på aluminiumsverket der, som er Europas aller største. Og de opplever at den gjengen her som sitter i Oslo, som vi jo gjør, ikke lytter til industriarbeiderne, som er veldig bekymret for fremtiden, redd for at strømprisen øker. Og det er ikke dumme, for de vet jo at de produserer aluminium på verdens mest miljøvennlige måte, på vannkraft i stedet for på køl og gass. Hvem sender du den til? Nei, jeg vil jo sende den til partiet for folk flest, nemlig at de ikke lytter til industriarbeiderne.